I'm here for my close-up. Ta telefonen, Lars. Alt jeg må gjøre der, ja, der er tøksjon. Så fint. Bra, dratt. Klassik. Jeg var så ivrig at jeg glemte å avbrekke. Jeg gleder meg, skal ut og fiske. Nei. Ja da, ja da. Ta på deg sikkerhetsbeltet, Andreas. Vi liker ikke at du slurvete med sikkerhetsbestemmelser. Nope. Han har lagt det bort på der, da. Bra at du gør noe særlig drangt her, da. Der står Lars i pyjamasbuksa si. Og Tine Lange. Og Tine Lange? Hei, Lars. Han er vaske, faktisk. Mm. Hva er det jeg sa? Han kan bare vaske mens han venter på oss. Nå er vi her. Vakker lyd liksom å klippe i. Importerer der i Adobe og så bare blir døv liksom. Ja, slutt å gnål. Hva mener du med det? Du vet du kan ikke ha med deg ryggsekk ut i båten. Ulykke da. Kvinnfolk, kvinnfolk, bananer, ryggsekk. Same shit. Jeg har ryggsekk, banan og så er det meg da. Du kødder. Nå skal du bruke en banan nå til. Den skal jeg spise foran deg. Gleder meg. Jeg gleder meg stort. Jeg hørte jeg rykter om bananer. Og ryggsekker. Og ryggsekker. Og ryggsekker. Da er det mange som går på fødder da. Ja. Det gjør hun uansett når hun får lange som er større enn min pers. Ja, det er flere grunner til å gå på fødder da. Det er bra du har 12 grader i vannet. Ja, det er jo. Nå har det blitt varmt, nå er det jo 15. Ja. Jøss. Så fort. Jeg kan godt ta med en ting i stedet for. Får du med deg? Nei, det ikke noe sånn at du trenger å hjelpe deg bære, altså. Nei, men jeg har ikke flere hender, ja, så det hjelper ikke. Fiskedagen vi hadde i fjor, hvor det var så sinnssykt fint vær. Opp med seg. Gud, hva svarer med. Lange? Det er seig, jo. Det var litt brun på morgenen. Ja, var det. Den er blå. Dæven, den har tatt tatt da. Det var jo en sjur der, ikke det? Det er kjærlig på. Den har i hvert fall ikke mistet den. Greit å prikke formen for festivalen. Fint øye forresten. Kroken sitter jo der. Kroken sitter i øyet. Sitter i øyet, ja. Det er deilig. For da innser jeg også litt øye. Og når du først avslutter, så går det på stil. Så koker blod, da, så blir det bare skum. Smaker. Det var bra, da. Ja, det var fint. Skjeng den flekken, da. Veier den like mye som den andre. Er det mørk? Søle? Høst? Nei. Nei. Er det mørk? Hva for noe? Hvordan går det an, da? Tok den ikke langt over vannet, da? Det er bæsj. Det må jo være bæsj. Den er helt full av det, liksom. Ja. Det er
ikke å spise kreps. Som man har rått nå, var hvis det var fullt av tannmerke sviktene her nå. Det har vært heftig. Lever den fortsatt? Nei, de er sånn... I teorien, ja. Men kramper også. Ok, god jul. God ettermiddag. Hæ? Ja. Ser vi på trossbildet. Var jo det nappet jo ikke da. Faktisk, jeg sa det. Jeg synes det var litt rart. Hva fikk du det? Torsk. Nei, var det bra. Det var kjempefint. Det er beste torske... Beste mattorsken. Siden at du ikke har hatt komfyr. Du sier at vi har testet hverandre. Åh, David. Ok. God jul! Hva hadde jeg på for blodkristall og svima her? Det er her? Ja. Nei, den forrige var tyngre. Du skal bytte plass. Ja, bare sleip, sleip, sleip. Det var så kald da. Seriøst, igjen? Ta seg! Ved siden av den på magen. Som har grodd, ja. Sjekk det, hølene har hatt i magen. Kan kanskje det? Hva da? Nye på sitt... Det ser ut som en liten ål. Så har de sånne der sinnssyke roterende, holdt jeg på å si sånne der vanvittige sånne der tingeltønner hele der nede. Og vent, jeg har fått oppsatt da. Da kan jeg bare la det flyte. Det er bra. Ja. Oi, se den lufta som kommer. Kommer långa än. Tack så mycket.
Se. Det var ikke noe 20 plusser i hvert fall. Ja, den er. Det er faktisk, det er faktisk fakta. Det er ikke noe, altså. Det var ikke rett før Lars fikk hele breisiden i fjeset. Det var kult når jeg datt opp i den der stampen der baklengs. Det skulle vi hatt på bilen. Ikke så gære idé. Vi går nesten på blåkjeft. Tror jeg. Så kul! Gratis! Hadde du pumpet den en gang, så den visste den. Hæ? Det er jo jævlig nice, da. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Fordi jeg er 30 år gammel. Hæ? Så tåler du trykk. Se sekundene, da. Ja, ja, klart det. Det er gullfiskale. Men dør med en gang. Dør med en gang. Nei, han tåler ganske mye faktisk. Han skal ta bilen. Skal du gjøre hvorfor det er blant? Er det kaldet som bare ser? Nei. Da har vi 100 poeng her. Hvor da? På kroppen. Og du har en svære på. Blåkjeft da. Ja. Jeg bommer akkurat på en blåkjeft. Men hold sommeren der. Trine sånn. Du, det har fullt av sånne der. Og så holder du han under den bruken sånn. Bare legg en sånn med fingrene, legg den ut på fingertuppene dine for å skjule ikke. Jeg har tatt på seg en caps, det var skjønt på. Ja. Er det du som driver å dabbe scenen vi har, eller? Sikkert. Mye. Nei, det er sånn. Ja, det er sånn. Og litt rann lavere. Litt rann. Nei, den er litt opp liksom. Der, der. It's a blue one. Det er familiebildet. Ja. Det synes vi ligner altså. Og så veien da. Ja, det er så begge to går ut i sola. Så du... Ja. Den biter samtidig! Og så legger du handen biter samtidig. Jeg tror det er fisken. Au, men jeg sitter fast. Jeg sitter fast, altså. Hva var den? Den tok. Ok. Nå må den ut av meg. Fjærvekta som ligger i kanten der. Den ligger lenger bak, tror jeg. Bare på video. Jeg kan ta bildet med video, ja. Det var veldig kraftig.